julen som ble reddet. Det var en kald vintersmorgen med kraftig vind og snø. Julenissen visste at han måtte komme seg av gårde før været ble for ille. Alvene tok pakkene opp i sleden, mens julenissen fikset på reinsdyrene en siste gang. Når det endelig var klart for avgang, satt julenissen seg opp i den røde og store sleden. «Kom igjen, Rudolf! Led oss gjennom snøstormen til alle barna!» ropte julenissen med en kraftig og sterk stemme. Reinsdyrene begynte å løpe fremover, og plutselig begynte sleden å fly. Skjegget til nissen flagret i vinden, og han måtte holde på luen for at den ikke skulle falle av. Etter en stund ble snøstormen verre. Nissen begynte å føle seg urolig fordi han mistet kontrollen over reinsdyrene. Vinden ble for sterk, og til slutt mistet nissen taket på sleden og datt ut. Sleden og reinsdyrene forsvant og fløy videre. Nissen traff bakken med et gigantisk smell, og han klarte å sette seg fast i snøen. Han ropte desperat etter hjelp, men til ingen nytte. Emma og Lukas var overlykkelige over at snøen hadde kommet, og snøstormen hindret ikke de fra å leke ute. Vinteren var noe av det beste de visste. De spurtet bort til den bratte akebakken bakom huset. De hev seg på kjelken. Lukas kjørte rett inn i nissen. Nissen hylte, ungene hoppet av kjelken for å hjelpe han. Da de fikk han løs, så de hvem han var. «Nissen!» hylte Emma. Barna hylte og skrek mens de hoppet av glede. «Hva gjør du her?» sa Lukas. «Jeg datt ut av sleden i uværet», sa nissen. «Jeg må finne sleden og reinsdyrene!» Barna syntes synd i nissen og bestemte seg for å hjelpe han. De startet å lete, og barna løp rundt i skogen mens de ropte på Rudolf og de andre reinsdyrene. Det var bare én dag igjen til julaften, og barna skjønte at de måtte finne sleden. «Rudolf!» hylte Emma. «Hvor er du?» Plutselig hørte barna noen merkelige lyder og snudde seg fort for å se hva det var. «Endelig!» skrek Emma og Lukas og løp så fort de kunne bort til sleden og reinsdyrene. «Vi har funnet dem!» Nissen kom så fort han kunne og ble overlykkelig da han så hva barna hadde funnet. «Tusen takk!» sa han og ga barna en stor klem. Som takk for hjelpen fikk barna være med nissen og dele ut gaver. De delte ut gaver til alle barna, både små og store. Da de var ferdig, fløy nissen barna hjem. Barna fikk gavene sine og var veldig fornøyd med dagen. Nå hadde barna et minne for livet. Vær snill og ikke vær slem. Når det blir mørkt må du skinne deg hjem. Julenissen kommer i kveld.